Canadian nok, er det ikke? Patrick, du skjønner ikke. Alle vi må bli med på det amerikanske leiret. Vi er gjengen, og vi må vise at vi er sterkest. Kom igjen, squat, squat! Jenter, vet dere, squats er ikke det viktigste fotball. Det viktigste er å springe. Gutter, kom igjen, squat, nå vi må gjøre oss klart til. De kommer og tar det til det amerikanske leiret. Har dere hørt at bare de sterkeste får bli med? Kev, du må gjøre minst dobbelt så mye. Se på TG, de jobber så hardt. Kom igjen, se på de taperne. Patrick kommer til å vinne. Etter det kommer dere på leiren i Miami. Vi kan sole og ligge i varmen mens de resten er her. Ja, i snøen. Jenter, bare se på dem. Jeg tror at de virkelig vil få bli med på denne leiren. Vi kan ikke gi opp. Vi må få 100% på vår medisinske sjekk-up. Ja, vi må bevise at vi er sunnest. Jenter, vi kommer til å få det. Vi er så sunne. Ja, vi er sunne. De må ikke være treg. Jeg har allerede gjort 100 skott. Folkens, doktoren kommer. Doktoren er sykepleieren her. Jeg skal først. Ok, Dr. Faust, kom inn. Ja, sykepleier, kom inn i kontoret. Jeg er først. Studenter, vær stille. Dere får komme inn to og to. Vi skal inn først. Vi er 9A, så vi får gå inn først. Men vi er eldst, da skal vi få gå inn først. Det er rettferdig. Slipp den eldre først. Nei, hør på meg. En person fra 10G og en person fra 9A. Ja, Jonna, kom igjen. Ja, sykepleier. Hvem er først? Ok, her har vi Jana fra 10G og Diana fra 9A. Greit, slipp det inn. Ok, Dr. Fast. Diana, kom inn. Ja, Diana. Jeg er først. Først kan dere lukke døra. Vi er ikke en heis. Jeg er først. Ja, ok, greit. Okay. Diana, hva plager dere? Ok, så vet dere hvorfor vi er her på deres skole? Ja, selvfølgelig. Dere vil ta oss med på leir i USA. Ja, de kuleste er TG. Kommer så til å bli valgt. Nei, hvorfor dere? Vi er bedre. De kommer til å velge 9A. Nei, vi er bedre. Nei. Shhh, vi skal sjekke alt. Hvem er Jana? Sett deg. Alder. 15. Å nei, jeg skulle sagt 16. Ok, greit. Åpne munnen og si A. A. Å nei, hva er det han gjør med henne? Sykepleier, EENT er normalt. Bra, lengde og vekt. Lengde 172, vekt 42. Hva? Lyger du? Stell deg opp, jeg skal måle deg. Greit, nei. Så, rett opp ryggen. 159,6. Har du skrivet det, sykepleier? Ja, selvfølgelig, Dr. Faust. Å nei, disse legene er så rare. Nå vil jeg se 20 squats. Greit. Du burde ikke bette dem å ta 20 squats som kommer til å ramle og ikke komme seg opp. 11. Diana, hvorfor sier du det? Du klarer ikke engang 3. 12. Kan jeg ikke gjøre det? Nå skal jeg vise deg at jeg lett kan gjøre 20 squats. Det er lett. 1, 2, 3, 4. Diana, slutt å tøffe deg. Din tid kommer. Så 20, nå sjekker vi pulsen. Forferdelig. Åh, barn. Diana, du er neste. Yes, Jana, du har tapt. Hva heter du? Jeg heter Diana. Jeg har alle sjansene til å bli med på leire. Jeg er fit, jeg trener, jeg gjør skjellidning, jeg svømmer. Ok, vi sjekker. Lengde og vekt. Lengde 158, vekt 48. Dr. Faust, er du sikker på at vi kan velge de sunneste ungene her? Sykepleier, jeg fikk høre at alle sunneste studentene er her. Ja, og de beste er i 9A. Slutt å snakke, vi sjekker temperaturen. Åh, Diana, nå får vi se hvordan taper du er. Diana, har du hatt røde hund, meslinger og vannkopper? Nei,
Har dere fått alle sprøytene? Ja, alle. Og gi meg termometret. 37,6. Vi har nettopp begynt, og det er allerede høy temperatur her. Åpne munnen og si A. Ok. A. Du burde pusse tennene bedre. Hva mener du? Jeg pusser tennene på morgen og kveld og innimellom til meg på ettermiddagen. Ikke try på henne, hun spiser for mye sjokolade. Så lege, hva er neste? Squats? Nei, ta push-ups. Push-ups? Greit, men jeg gjør det som en jente. Diana, slutt å juks. Gjør 50 stykker nå. Hæ? Greit. 1, 2, 3... Lege, du trenger ikke telle. Det kommer ikke til å være mer enn 4. Jo, 4! Dr. Faust, jeg tror det er nok nå. Det er nok. Så, får jeg dra? Jeg skal dra! Jenter, ro dere ned. Dere skal ikke noen plass. Neste! Å nei. Legene var så strenge. Ja, veldig. Martha, er du neste? Nei, Patrick, du går først. Er du redd? Jana, hvordan var det? Fortell! Det var forferdelig! Folkens, jeg tror det er skikkelig vanskelig å få komme med på leiren. Folkens, vi hører hva som skjer der inne. Art, vi må høre vi også. Jeg vil virkelig bli med på det amerikanske fotballaget. Jeg vil bli en cheerleader. Julie, du kan ikke flyge. Du kan ikke bli en cheerleader. Martha, Julie kan ikke, men jeg kan. Vi må krysse fingrene på Kevin nå. Jeg er så bekymret. Jenter, vår Patrick kommer til å få det. Han er så sterk. Og jeg drar sist fordi at 10G får definitivt bli med da. Det kan jeg drømme om. Kev er 15, og Patrick er 15. Sykepleier, er det virkelig 15? Dr. Faust, jeg sier jo at Patrick er 15 og Kev er 15. Hva venter du på? Gjør som legen sier! Patrick, hva skal vi gjøre? Gå bort, du er motstanderen min. Motstander? Du kommer aldri til å bli fotballspiller. Folkens, ta 20 push-ups nå! Aha. 1, 2, 3, 4, 5. Jeg liker ikke gutten i grå genser. Han er ikke engang litt fit. Hvem er det som sier det? Ok, 20, kom hit, vi skal ta puls. Røde hunden, meslinger og vannkopper, har dere fått alle sprøytene? Nei, ingen av de. Men vi har fått alle sprøytene. Ok, sykepleier. Kev, opp igjen. Patrick, er du her? Jeg er her. Patrick, hva heter du? Kev. Patrick, hva er det som feiler deg? Å nei, disse barna. Ser du, sykepleier? McDonalds overalt. Si A. Kev, bra. Patrick, også bra. Så gutter, lengde og vekt. Lengde 180, vekt 65. Du er fit, Patrick, veldig fit. Lengde 180, vekt 180. Kev, du burde gå ned i vekt. Dr. Faust, vi sløser ikke mer tid på dem nå. Neste! Hva venter dere på? Neste! Jeg tror jeg er, ok? Vekta de 180, du kommer ikke til å bli valgt. Grei, kom igjen. Kev, hvordan gikk det? Patrick, ble du sjekket? Doktoren er rar. Han ber deg om å springe, hoppe og spørre om sprøytene. Nei, jeg har ikke tatt alle sprøytene. Wow, har dere hørt? Tige har ikke engang en liten sjanse. Vi har større sjanse med Martha, fordi hun er ikke som Art. Når sykepleieren blåser på Art, så kommer han til å blåse vekk. Som en fjær. Vi får se. Min Dima har ikke engang vært inne hos legen enda. Sykepleier, hvem er neste? Julie og Martha. Kom igjen, Julie og Martha. Jeg er først. Ro dere ned. For et fotballforsvar. Det her skjønner jeg ikke det hele tatt. Hvordan tør dere å komme inn på legens kontor som det her? 20 squats nå! Julie, du først. Nei, du. Jeg lar det yngste gå først. Kom igjen. Martha, aldri før skjønnhet. Du først. Jeg tror ikke de skal gjøre squats. Si aaaah. Lett aaaah. Julie, halsen din er fin. Martha, har du ikke skjerf, eller? Ja.
Ja, jeg har det på meg. Ser du ikke? Du taper. Nå, legg deg vekk. Gå til veggen. Ok. Greit. Jeg er lengst. Jeg er lengre. Jeg er lengst. Martha, er du sikker på lengden din? Julie, det kanskje er vekt. Sykepleier, skriv 250. Så, 250 kilo på to jenter. Dere er ikke trente. Så, nå lengde. Så, Martha, N74. Har du skrevet det? Ja, og barn. Er det alt? Vi har nettopp startet. Doktor, vet du at Julie spiser alt for mye godteri? Martha! Ja, jeg ser det. Hun spiser mye godteri. Martha spiser alt for mye junkfood. Julie trener ikke. Martha spiller dataspill 24-7. Ok. Sykepleier, ro på neste. Jeg kommer ikke til å tilgi deg. Julie, du begynte. Å nei, Julie kommer ikke til å få det. Julie, du spiser for mye fastfood. Det er forferdelig. Jeg kan gjøre 50 squats og push-ups. Jeg kan gjøre 1500, men hos legen Julie er bare 19. Janne, hva skal jeg gjøre? Jeg har ikke alle sprøytene. Leila, bare si at du har fått alle. Vi må få bli med på denne leiren. Hysj, Martha og Julie kommer. De vil ha en Dima Art. Ikke en sjans. Art, vi skal gå inn sammen. Ja, men Dima, du må vite at jeg er best. Kom igjen. Dima, lykke til. Du er en ekte fotballspiller. Si det til dem. Art, si at du kan være en quarterback. Så, Dima. Å, Art. Jeg er Dima, han er Art. Kom opp til doktoren. Hva gjør dere? Nå registrerer vi puls. Dima, det er dårlig. Dima, pulsen din er svak. Hvorfor er den svak? Art, adrenalin til toppen. Er det forstått, Dima? Jeg skal være quarterback. Doktor, nå sjekker vi lengde, vekt og stress. Det er trente. Det viser seg at begge holder på med sport. Ja, jeg er quarterback. Jeg er fullback. Gutter, nå kan dere gå. Neste er Nat og Leila. Har vi bestått? Ingen har klart det enda. Få inn det neste. Ha det. Har du hørt i meg at doktoren sa at jeg får dra til USA? Selvfølgelig. Han sa faktisk at jeg er trent. Bartsmen, Leila og Nat, gå inn. Jeg er ikke bekymret i det hele tatt. Nå går jeg. Nat, lykke til. Å nei, jeg har ikke sprøyten. Leila, roende. Det kommer til å gå bra. Greit. Hei. Leila, du ser blek ut. Leila, har du fått alle sprøytene? Doktor? Hun har ikke fått den mot vannkopper. Da trenger vi ikke å sjekke henne i det hele tatt. Natt, lengde og vekt. 165 centimeter og 44 kilo. Hæ? Rett deg opp. Du har ikke... lengre enn 1 meter og 40 centimeter. Hva mener du? Jeg mener det jeg sa. Sykepleier, ro deg ned. Doktor Fast, hun lyger. Min meter og 30 centimeter pluss hennes 5 centimeter er 1,35. Ikke mer enn det. Hør, du kanskje er 1,30, men jeg er 1,60. Sykepleier, vi sjekker det. Kom igjen, jeg stoler ikke på henne. Hun lyger. Jeg trenger ikke å bevise noe. Jeg håper ikke Nat svikter oss. Nei, men jeg er trent. Jeg hadde også klart det, men Martha lot meg ikke. Det er synd at Art er syk, men han hadde vi klart det. Ja, han er kjempetrent. Så bra! Riktig bra. Hvordan gikk det? Disse legene, de er helt gale! Hun sa at jeg var 1,30, men jeg er faktisk 1,60. Skjønner. Hun er helt gal, og legen hørte på henne. Og dette amerikanske folket. Nat sa at jeg ikke hadde fått sprøytene. Å nei, hvordan kunne hun? Ni av dere har problem. Sykepleier, for en vill skole. Ja, doktor Fast. Har du sett den der siste jenta? Hun var så kort og så dum. Og har du sett Leila? Hva tror hun? Hun har ikke engang fått alle sprøytene. Jeg er enig. Vi burde ta Art og Dima. Selvfølgelig, doktor, som du vil. Vær stille!
Så Art og Dima, dere kan bli med på leir. Perfekt, når flyr vi? I morgen klokken 8 på flyplassen. Art, vi drar og pakker veskene våre. Vi kan ikke kaste bort sjansen. Dima, hva med meg? Skal du dra fra meg? Diana, jeg sender en magnet fra Disneyland. Dima, kom igjen. Du møter en amerikansk jente. Kom igjen. Dima, hva sa du? Din sviker! La det gå! De er begge svikere! Jonna, vi kan ikke gråte på grunn av Dima Art! Bare dra! Dra til leiren, vi trenger dere ikke! Folkens, abonner på kanalen og lik videoen, trykk på bjella! Ha det! Ha det!